Tre kategorier. Priselastisitet. Priselastisiteten, definert ved dette uttrykket, deles ofte inn i tre kategorier. Kategori 1. Priselastisiteten er større enn minus 1. Da er etterspørselen lite følsom for prisendring. Med andre ord, en prisendring gir bare en liten endring i etterspørsel. Da er elastisiteten uelastisk. Kategori 2. Priselastisiteten er lik minus 1 akkurat. Da har etterspørselen og prisen samme følsomhet. Det betyr at en relativ endring i pris gir den samme relative endring i etterspørsel. Da sies priselastisiteten å være nøytralelastisk. Den tredje kategorien, det er når priselastisiteten er mindre enn minus 1. Da er etterspørselen følsom for prisendring, og en prisendring gir stor endring i etterspørsel. Da er elastisiteten elastisk. Og vi kan skrive det her på en tallinje, hvis vi oppsummerer det på den måten her. Tallinje. Der vi har 0 der, og minus 1 der. Og da ser vi det at hvis vi starter med den siste kategorien, når priselastisiteten er mindre enn minus 1, så er vi i dette området. Da er det følsomt for pris. Når det er større enn minus 1, så er det ikke følsomt for pris. Og når det er akkurat minus 1, så er det nøytralelastisk. Fra 0 og oppover så har de stipla linja. Og grunnen til det er det at hvis vi tenker dette ut fra et økonomisk perspektiv, så dersom du øker prisen på en vare, så er det sjelden at en prisøkning også resulterer i økt etterspørsel. Derfor så har jeg stipla linja fra 0 og oppover. Så det vi kan si, det finnes sikkert unntak til dette her, men i all hovedsak så er altså priselastisiteten et negativt tall. Og dette er av grunner som nevnt at en økning i pris gir som regel en reduksjon av etterspørselen.